Hei alle sammen! Dette norsklærer Henning, og I dag skal jeg komme med noen tekster fra en norsk klasse. Og disse tekstene, de enkle, de på A1-nivå. Det betyr at de for nybegynnere. Så hvis dere liker disse tekstene og denne videoen, så setter jeg veldig pris på om dere gir den en tommel opp og abonnerer. Subscribe. Tusen takk. Da setter vi I gang. Her ser dere en norsk klasse. Dette elever som lærer norsk. Og nå skal vi høre noen samtaler mellom noen av disse elevene. Kari. Kari lærer, og hun snakker med elevene I klassen sin. Så Kari sier, «Hvor kommer du fra?» «Where do you come from?» «Owen.» «Jeg kommer fra Kenya.» «I come from Kenya.» «Kari, snakker du engelsk?» «Do you speak English?» «Owen.» «Ja.» Jeg snakker engelsk og swahili. Yes, I speak English and swahili. Kari, snakker du også engelsk, Pablo? Do you also speak English, Pablo? Pablo, nei, jeg snakker ikke engelsk. Jeg snakker bare spansk. No, I don't speak English. I only speak Spanish. Maria, Jeg forstår også litt spansk. Jeg kommer fra Filippinene og snakker filipino og engelsk. Maria, I also understand a little Spanish. I come from the Philippines and speak a little Filipino and English. Kari, og du, Said? And you, Said? Said, jeg snakker arabisk, det riktig? Hva heter det på norsk? I speak Arabic. Is it correct? What is it called in Norwegian? Kari. Ja, helt riktig, Said. Det heter arabisk. Yes. Completely correct, Said. It's called Arabic. Kari. Og du, Eva? And you, Eva? Eva. Jeg kommer fra Latvia. Og snakker latvisk og litt tysk. Jeg forstår litt russisk også. I come from Latvia and speak Latvian and a little German. I understand a little Russian also. Kari, forstår du også russisk, Olga? Do you also understand Russian, Olga? Olga. Nei, jeg snakker polsk og litt tysk. No. I speak Polish and a little German. Kari, og så snakker dere norsk. And you also speak Norwegian. Eva, ja, men ikke så mye. Yes, but not so much. Ola og Said. Ola, hei Said. Hyggelig å se deg. Said, I like måte. Likewise, the same to you. Ola, hva gjør du? What are you doing? Said, jeg drikker kaffe og leser. I'm drinking coffee and reading. Ola, leser du norsk? Do you read Norwegian? Said, nei, nå leser jeg engelsk. Jeg forstår ikke så mye norsk, men jeg forstår engelsk ganske bra. No, now I read English. I don't understand as much Norwegian, but I do understand English quite well. Ola, du fra Iran, ikke sant? You are from Iran, aren't you? Said, nei, fra Irak. Jeg snakker arabisk. No, from Iraq. I speak Arabic. Ola,
Du er ganske flink I norsk også. You are quite good at Norwegian also. Said, unnskyld, kan du gjenta? Excuse me, can you repeat? Ola, du flink I norsk. You are good at Norwegian. Said, jeg forstår ikke. Hva betyr flink? I don't understand. What means flink? Hvordan går det? Lise. Hallo, Said. Hello, Said. Said. Hei, Lise. Så hyggelig å se deg. Hi, Lise. So nice to see you. Dette Ola. Han kommer fra Bergen. Han baker. This is Ola. He comes from Bergen. He's a baker. Ola. Hei. Hyggelig å hilse på deg. Hi. Nice to meet you. Lise. I like måte. Hvordan går det, Said? Lise. Likewise. How are things going, Said? Said. Takk, bare bra. Og hvordan har du det? Thank you. Just fine. And how are you doing? Lise. Ikke så verst, men jeg jobber mye. Not so bad, but I work a lot. Said, hva gjør du nå? What are you doing now? Lise, jeg jobber I butikk, og du? I work in a store, and you? Said, jeg går på norsk kurs. I'm going to the Norwegian course. Lise, hvordan går det? How are things going? Said, ganske bra. Jeg lærer mye. Quite good. I'm learning a lot. Jeg håper dere likte denne videoen, og hvis dere har noen spørsmål, noe dere lurer på, så det veldig fint om dere skriver det I kommentarene til videoen. So, if you do have any questions, just please type it in the comments below. So, I will try to get back to you as soon as possible. And maybe I can get an idea to make another video concerning your problem or challenge. Hvis du likte denne videoen, så jeg veldig glad dersom du gir en tommel opp og abonnerer på kanalen min. Vi snakkes. Ha det bra så lenge.